The pirates apparently don't want to leave. The Nansen gets the assignment. Gjør klar til å koble gass til bilen. For fartøyet inntar gul beredskap. Dette ikke øvelse. Nå har vi en situasjon med en skiff, en liten piratbåt med 7 mennesker ombord. Rapporten så langt indikerer at vi har funnet RPG, AK-47, kastekroker og vi har funnet stiger. Det er ikke tvil, basert på de rapportene jeg har fått, at dette er pirater, men vi kan heller ikke bevise at de har begått noen pirathandling. Despite the amount of guns and pirate equipment found, EU procedures do not permit the crew of the Nansen to interrogate the suspects. There is no law against carrying guns in international waters, and the evidence might not secure a conviction in Kenya, the country designated to prosecute the suspects in a court of law. Hesitatingly, the Norwegian commander finally decides to let the pirates go. Hvor stor nedtur er det? Det er en situasjon som ikke var helt fremmed at slikt kunne komme til å skje, fordi at kravene til bevisføring i denne type saker er veldig strenge, og det forelå altså ikke nok denne gangen til å kunne anholde disse menneskene. Before they're set free, the pirates get a serving of sandwiches, water, and halal chicken. Jeg har irriterende at vi må la det gå igjen, og sånn, så hvis ikke vi tar de på fersken. Det er for å ta de liksom, ikke for så slipper vi løs. But then something happens. The pirates apparently don't want to leave. The GPS is destroyed? No, it's No waypoint. no waypoint. And don't know the direction. وردقسو GPS هذا واحد قشتها بوصلصو طريقه حوالي 161 هل degree. Da må vi gjøre det for dem. Da må vi ut med bumerangen, og det skal også jegerne gjøre, så da må dere filme det. Pour moi, c'est des nouveaux pirates. Peut-être la deuxième fois où ils sortent en mer ou bien quelque chose comme ça, la première fois où ils sortent en mer. Meanwhile, on board the Bow Cecil, the news of the military's latest pirate encounter has struck like a bombshell. Ja. Det er antatt piraten i Adenbukta utenfor Somalia får seile hjem, står det her. Det er det første som slår oss i ansiktet. Og eksperter fra den norske fregatten gikk igjen ombord på sjørøverbåten. Der stilte de inn GPS-en for den pekte ut retningen og ba dem å dra hjem. Jeg hadde jo aldri tenkt at de skulle slippe de fri igjen. Båten er full i våpen, og ta våpen, gi det klapp på skuldra og kaffe og kake, da blir det jævlig feil, altså. Det er snillisme som råder antagelig, jeg vet ikke. Sembri waxay u badan yihiin ajnabigu inay guryaha wada xirtaaniin oo meel aanu ka galnay aan weyno markaas waxaan adeegsanaa xabadaasaan muraayadaha ku dhalaalinaa muraayadaas marka qolka kabtanka waanu naqaanaa markaan muraayada ku wajahno baanu ka dusnaa hatta marar waxaa jira aanu maraakiib dagaal aan afka uga galno jaranjarta u ridayno oo nala ka soo tuuro jaranjarta intii badan lagu tuuro la dhaho war naftiina miyaan cadeen ma isaga tagtaani markaas waxaan inaa biyo iyo nasiya A few pirates still end up in the custody of the Western navies, usually in the cases where they're caught during an actual hijack attempt. The crew on this pirate mothership has just been arrested by U.S. Marines.
The suspects are transported to the warship's hangar for processing. From there, they're taken to Kenya to face trial. The Kenyans, however, are anything but overjoyed at accepting these prisoners. We only accept what we are able to handle. In other words, we bite what we can chew. At the moment, more than 100 Somali pirates await their trials in Kenyan jails as part of a deal that even the country's members of parliament know nothing about. We have raised in Parliament wanting to know the details of this agreement, which is treated as top secret between the United States of America and certain nations of the European Union to provide facilities in Kenya for the holding of the suspects. The UN has allocated some $4 million a year to help the Kenyan justice system cope with the large number of piracy cases. But the public defenders who represent the pirates still haven't seen any of this money. Where are the facilities? Where are the funds? I'm representing about 32 pirates of the total of about 120, 30 who are already here. And in none of the files have I been given even a penny. We have fairly functional institutions and they are being exploited by the Western nations who they are not themselves take these people into their own countries. So far, only a handful of pirates has been convicted in Kenya. The whole arrangement casts doubts about the Western nation's seriousness in wanting to combat the Somali pirates, according to writer Loretta Napoleoni. Why taking them to Kenya? I mean, why not somewhere else? This is the typical shortcut solution governments in the West really like. I don't want to deal with this problem, therefore, I just do the minimum at huge cost for the taxpayer. Chemical tanker Bao Cecil is halfway through the Gulf of Aden when an alert lookout spots something suspicious. Vi har en tanklig båt som fyller efter här på sidan. Det muligens kan være noe piratvirksomhet. Så nå har vi gjort en liten unnamanøver for å komme kjappest mulig vekk ifra det. Styra mot oss. Det så ut som mindre sånn uten noe særlig overbygning eller noe særlig på det. Nei, men jeg lurer på om det kunne være en sånn som hadde mindre båter om med bord, eller sånne mindre hurtiggående båter. Nu lägger han sig, han svingar här nu. Det var nog jävla skumt. Ja, den ändrar kurs mer mot oss än vad den hade från början. Här är vi. Och här är den. Och här uppe har vi NATO Warship. NATO Warship. This is Bao Cecil, kom in. Girl, man there. NATO Warship in position 13 degrees. NATO Warship, this is Bao Cecil. Lima, Alpha Golf, Uniform 5. Prövar att kalla på den här NATO Warship här, men de svarar inte dessvärre. Roger, sir. I'm closing to your position now. The Bao Cecil is still being pursued by a possible pirate boat. The warships which are here to protect merchant shipping have failed to answer their distress calls. NATO Warship, kom in, this is Bao Cecil. Det som bekymrar mig mest var att inte man fick kontakt med den där NATO Warship.
This is motor tanker bow Cecil. We have you on, I guess, the radar. Yes, we have spotted a little bit suspicious target on our starboard side. Now it is heading towards us. Kan si at det ser ut som en moder. Blå. Det er viktig å se på han at ikke han sitter på sjøen noe, at vi hele tiden har kontakt med han. We are standing in that position, our kilo. We're going to investigate the suspicious now. Han har sendt en båt, va? Ja, airborne. De har sett den på helikopter. Det var kanskje litt for tidlig, sant? Det er ikke sånn at krig må komme før klokka 8 om morgenen når folk begynner å komme på jobb og sånt. Det ble før. Men nå ser jeg jo helikopteret kommer her på radaren. Der er krigsfartøyet, og her kommer jo et full fart. Gilo indier. Ja, men nå snur han også nå. Snur rett rundt. Han snor nu, han sticker nu. Han er ikke å stikke, han kan ikke stikke så langt. Skaut, da. Synes det her er et skudd, jeg. Så vi får väl hoppas på att de går ombord och ser vad de har i lasten. Jag tror knappast att det är torsk. Meanwhile, the warship Fridtjof Nansen also receives a dramatic distress call. Warship, this is the Italian ship, Southern Cross. It's just under attack. An Italian freighter has come under attack a few miles away. Pirates have opened fire to force it to stop. One boat, small one, very fast, and use the arm. This is the European warship. I am presently going to send 2 fast-moving ribs to your position. They will come fast upon your ship. Det var en vurdering som kontinuerlig gikk gjennom hodet mitt, at jeg håper bare jeg kommer tidsnok. Så var det bokstavelig talt maskineriet på spreng. Vi kjørte med alt vi hadde. At the moment, we have no visual contact of the small craft. Everybody is on the bridge, and nobody wants to go out just to have a look. Over. Mitt handlingsrom blir kraftig begrenset i det øyeblikket hvor man plutselig står i en situasjon hvor man eventuelt har gisler. Southern Cross, this is European warship. How are things going with you? Over. Go ahead, please, European. We just see you on our port side. Vi har kontroll på han der nå, og ribben er i området vårt. Vi skal bare gjennomsøke skikkelig nå, at ikke det er noen umiddelbar nærhet, så begynner vi søke. Jeg antar at skippene prøver å unnslippe nordover. On the bridge of the bow Cecil, they still haven't heard any news about the suspicious boat which the NATO warship had promised to check out. Det hadde jo vært spennende å få noen tilbakemelding, men det har vi jo følt at tilbakemeldinger er jo av veldig begrenset omfang. Da. Ja, så prøv å kalle det opp i. Du som snakket med dem, så kunne det språket. Du får lov til det hvis du vil. If you have any information about this fishing boat we reported earlier today. Yes, sir. That contact has been recognized like a transport though. He was carrying gold. Can you please repeat once again? He was transporting something? Goods. Yes, that was transporting gold. Den var litt suspekt, synes jeg. Sa han gold? Gold, ja. Transporting gold. Altså, jeg synes jo den båten oppførte seg litt merkelig. Han gikk noe sånn oppi på Kosmos, og så plutselig så begynte han å snu rett sør igjen og sånt. Men vi transporterer jo noe forhåpentligvis fra punktet A til punktet B. Og den korteste veien mellom 2 punkt er nå en rett linje hvis ikke det er så langt. Da. Og du får ikke sånn å kroke og krake, plutselig så går du den veien, og stunder så går du den veien. Da.
Men de har nå sagt det, vi må jo lite på det, og de har jo investigator, så. Led by a helicopter from the Dutch flagship, the Fridtjof Nansen has set full speed southeast in pursuit of the men who attacked the Italian cargo vessel. Nå det piratjakt. Nå driver vi og søker etter denne skiffen, og jeg har gode formeninger om at vi kommer til å finne den, men det kan ta litt tid. With a head start of just 10 nautical miles, the chances of finding the culprits are good. The prison barracks are prepared for possible guests. Leder fangerulle, ta kontakt med bom. Jeg var veldig fast oppsatt på å finne denne gjengen med forbrytere. On board the Balsassel, the crew has already received information about the attack on the Italian ship and the Navy's up-to-now futile hunt for the pirates. De har jo helikopter og fly og alt I området, så hvis ikke de klarer å finne den, da tror jeg de skal prøve å finne noe annet å drive med, altså. Hvordan klarte de å komme seg unna I den situasjonen? Jeg kan bare tenke og spekulere I at denne lille hvite jål har forsvunnet blant bølgetopper og annet hvitt skum I området mens man har flydd over og prøvd å dekke et stort område på relativt kort tid.